Jeg står det. Jeg sikker på at du er ganske fornøyd med guttene dine i dag. Ja, alltid fornøyd når vi vinner kampen. Måten vi gjør det på synes jeg er bra også. Jeg synes vi gjennomfører sånn den beste kampen til nå, hvis du ser kampen under ett, på mentalitet og på innsats og ja, klokskap. Jeg synes vi gjør en godkjent kamp, for vi får to i sekken der, og guttene henger litt med hodet i pøsen, og må prøve å snu dem og få skru dem på igjen. Men det så ut som vi lyktes med, og ja, en sånn bra andre omgang også, og så får vi selvfølgelig to mål vi også, sånn kjapt etter hverandre, og det er jo selvfølgelig heldig. Men jeg synes vi trykker brukbart på å spille ok fotball i perioder, så det, vi møter tross alt et meget bra underlag, og det skal vi være fornøyd med at vi får tre poeng i dag. Du gjør ett bytte på laget fra sist, så å si det samme laget. Hva er det å si at du fikk nesten stille med samme 11? Ja, nei, det betyr veldig det. Det er jo dem vi møter motstanderne i NextGen, de stiller jo som regel med det samme laget hele veien, og er på en måte med lag enn oss, og det opplevde vi også. Det har skjedd både Ajax og Aston Villa sist, og de opptrer kanskje bedre med oss som lag, da, for at de kjenner litt hverandre. Og da er det selvfølgelig fordel at vi også får det noen gang, at vi får spille med de sammen. Og så bytta vi litt på noen posisjoner, fikk se en Daniel litt på en kant der, jeg synes den var frisk der også, så det ja, var mye bra. Nå tar du deg med langt sørover til Tyrkia, og det er vel også en kamp som vi må vinne for å kunne gå videre? Ja, absolutt. Vi møter jo et lag der som ikke har sjanse til å gå videre, så, og det skal vi prøve å utnytte. Men der og igjen, både Ajax og Aston Villa har hatt trøbbel borte der, men Aston Villa vant jo 2-1 borte mot Fenerbahçe til slutt. Men det var en hjemkamp, og Fenerbahçe hjemme, det blir nok en tøff kamp. Så, men vi skal, nå har vi trua, nå har vi muligheten til å gå videre, og det er viktig og så positivt å ta med seg inn mot den kampen.